Ja, da skal jeg prøve å guide dere gjennom dette her med EndNote, installasjon og bruk. Det dere gjør, gå inn på hoisf.no og klikk på for studenter. Altså, der finner dere en link til oppgaveskriving. Så skal dere kunne gå an og klikke på den plussen. Sånn. Tok litt tid, og så går du inn på biblioteket sine sider her. Da finner du en link som heter EndNote. Ikke helt medgjørlig denne her. Plussen her. Der kommer den. Og her står det litt om hvordan du kan skaffe deg EndNote. Du må da ta kontakt med IT-avdelingen, enten i Sogndal eller Førde. Og så kan du få installert det som er desktop-versjonen av EndNote. Så finnes det også en webversjon, online webversjon. Det må altså installeres først. Og når det er gjort, så får du opp EndNote, og det ser da sånn ut. Det første jeg kan gjøre, det er å få lagt til en ny referanse. Da kan jeg gå inn på biblioteket på Høgskolen i Sogn og Fjordane, her. Og så kan jeg søke på BibSys Ask. Så kan jeg søke etter en forfatter. For eksempel den boka der, rektorrollen om å skape ledelse i et skolefellesskap. Klikker jeg bare på den, så går jeg ned. Så ligger det her en link som heter send til EndNote. Da klikker jeg på den. OK. Når det er gjort, så må jeg passe på å klikke på den her nede, sånn at boka legger seg inn. Der ligger hun. Så kan jeg pleier alltid å adde den til en gruppe som jeg har opprettet som heter Masterstudio. Det gikk ikke. All references. Der. Da kan jeg adde den til gruppa mi, Masterstudiet. Nå ligger den boka inne i EndNote som en del av mine referanser som jeg da bruker. Så kan jeg starte Word. Så ser jeg at Word-programmet mitt her, så skriver jeg for eksempel dette er en test. Så vil jeg referere til den boka, og da klikker jeg på EndNote her oppe. Insert citation. Og så finner jeg den boka. Men jeg søker den opp. Der. Og så klikker jeg bare på insert her. Så ser du at referansen legger seg helt riktig i teksten her. Pluss at litteraturlister da blir laget innunder automatisk. Så er det noe med referanser som da ikke er bøker, men andre typer referanser, som for eksempel lover eller stortingsmeldinger og lignende. Da kan vi se litt på det. Jeg har her en NOU. Det jeg trenger å fylle til, det er at jeg skriver at forfatteren NOU 2001, det er sånn det skal refereres, og så må jeg være et komma bak selve forfatteren der da. Og så året. Det er grunnen jeg har hatt med i den referansen der. Så kan jeg lukke den referansen. Så kan jeg inn og se på for eksempel stortingsmelding 31.
Det er viktig her at en merker at dette et government dokument. Samme måte her. Her forfatteren Kunnskapsdepartementet, så denne grei. Tittelen Stortingsmelding 31, kvalitet i skolen, og året 2008. Viktig form av årstallet inni der. Da kommer vi med i referansen. Tillegg så har jeg noen som jeg har kallet for personlig kommunikasjon. For eksempel her en forelesning vi hadde med Knut Roald. Da har jeg merket her oppe med personal communication, forfatteren eller opphavsmannen som har sagt de bevingede ord, årstall, og så har jeg kalt det for forelesningsnotat, 18. januar. Det er viktig her at en sorterer hva det er slags type referanse en har med å gjøre. Da kommer referansen også riktig inn i dokumentet. Det var det. Ja, kan bare ta med helt til slutt at hvis du skal slette en referanse, så er det utrolig viktig at du ikke bare stiller dere med markøren her og sletter den. Da går du inn, merker den, og så edit manage citations. Nei, det var feil. Men her kan du faktisk skrive inn sidetall, bare som det er sagt. For eksempel 23 til 34, for eksempel. Det kan du ta med deg. Da får du det med i referansen din. Hvis du skal slette den, så merker du den. Og så går du opp her. Edit Manage Citations. Nå gikk det helt i baller. Skal vi se. Det skal kunne gå an å slette den herifra. Der. Remove citation. Der fant jeg. Og nå er den borte. Verre er ikke da. Du får bare prøve dette. Lykke til og takk for meg.